14 år gamle Vilde Lenning fra Tromsø måtte til Sverige for å få bukt med en livstruende hjernesvulst. Mange kreftpasienter får ikke den nødvendige behandlingen her til lands. Nå ønsker Kreftforeningen å samle inn penger for å få i gang slik behandling også her i landet. Det er bare... Altså, hvis jeg spiller fotball, så kan jeg ikke hedde. Du får ikke lov å hedde? Nei, men det er greit. 14 år gamle Vilde har besøk av Kreftforeningen. De skal hjelpe flere sånn som hun. 7 år gammel ble hun Vilde syk. Hun fikk svulst i hodet. Jeg ble litt engstelig, for mamma og pappa var så alvorlig. Skjønte jeg at det måtte være noe galt, så jeg var jo litt redd. Særlig når jeg husker jeg lå på oppvåkning etter den store operasjonen. Så da var jeg ganske utmattet. Så det var da jeg skjønte at dette var ikke helt sånn som det skulle være. Vilde fikk mange år med store smerter i hodet og var bare sliten. Det ble mange og lange behandlinger på sykehuset i Tromsø. Store operasjoner og mange sykehusopphold. Det var snakk om å fjerne hele svulsten, men det var for risikabelt. I Sverige fantes en annen løsning. Da de der nede på i Uppsala hadde sett på det her og kom med så tydelige tilbakemeldinger som de gjorde på at det her kunne de gjøre noe med, så gikk det fort, og vi var kanskje litt i sjokk, men det var likevel en god dag som bringte oss mye optimisme. Her i Uppsala startet behandlingen som ga nytt håp fra Hilde og familien. En såkalt eksperimentell behandling, eller protonstråling. Det betyr at det stråles rett inn i svulsten, uten å skade områdene rundt. 28 behandlinger, og Vilde var på bedringens vei. Svulsten hadde krympet kraftig. Så da legene i Sverige har sagt at vi ikke skulle forvente oss noe forandring, eller kanskje økning, for den kunne heve seg litt. Men så var det masse svulst som var borte, så var vi helt over den beste timen hos Antore, så klein, som noen hadde vært på. Så det var jo... Men vi regner med at det kan ta litt tid for at det dreper cellen i svulsten, så det tar litt tid for at kroppen klarer å få det bort, så vi setter på at det blir bra. Det er mange som hun vil det som kan hjelpes, men akkurat denne ekspertisen finnes ikke i Norge i dag. Og mange krefter er vel inne og sier at det burde vi ha. Men nå er det også en behandling som er kostbar, og som vi ser er hvor man krever ganske avansert utstyr og fagpersonell. Så du kan si at enn så lenge har vi den i Norden, men vi er ikke fornøyd med det. Og vi mener kanskje burde vi jobbe for å få den i Norge. Det er et tidsspørsmål. Klasserommet var ikke det Vilde taklet best for behandlingen i Sverige. Men nå ett år etter har hun tilnærmet normal dag, akkurat som alle de andre. Selv om hun enda blir fort trøtt og sliten. Det betyr veldig mye, for da av og til føler du deg litt merkelig, fordi at du er så, altså, veldig fint å, liksom, å høre at folk liksom ikke tenker på meg som syk, men på som hun vil det, som jeg er. Det er veldig koselig, og da føler jeg meg liksom. Jeg føler meg ikke noe annerledes, egentlig. Jeg føler meg bare som jeg er, som dem.